Omelett, det er lett, og ikke bare det er lett å variere. Jeg skal vise deg kjapt 3 digge favoritter. Knekk egg i en bolle, ha i vann, salt og pepper. Visp sammen. Smelt margarin og ha i eggemiksen når det slutter å bruse. Skyv eggene inn mot midten etter hvert som de stivner. Da er det klart for å legge på fyll, og først ut er ost og skjenka. Legg fyll på den ene halvdelen og flipp den andre over. Legg på et lokk til osten smelter, og server med en frisk salsa. Neste omelett ut, lag eggemiksen på samme måte, men fyll med ost og finhakka løk. Topp med spinat og smaksrike tomater. Siste variant, fyll omeletten med ost, sprøstekt bacon og purre. Det er omelettene sine, da.